Nei. 3, 2, 1, stopp. Experiment. Eksperiment. Det funka. Da er det din tur til å si stopp. Ja. Stopp. Mohammed Ali, bokseren fra X. Ja, klar, ferdig, gå. Hvordan skal jeg komme meg dit da? Det er vi flere som har fra, eller ja, jeg vet ikke helt om jeg har ikke bestemt meg for om jeg er på tur eller ikke. Og så... Ja, og så... Nei. Ja! Hvordan skal jeg komme meg ut av dette her, da? Han er sikkert fra en eller annen plass. Det er det dummeste! Hvorfor er ikke den der? Hvorfor er ikke den der? Den der! Ja, for det er jo ikke det. Det er jo ikke det. Det er jo ikke det. Aha. Er det mulig? Er det mulig? Er det mulig? Det er det dummeste. Ferdig. Altså... Åh... Nei, er det ikke? Ja, du... Du var der jeg var du også, fordi du var på individual sport. Åja, du er ferdig, ja. Ja, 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 du hørte ikke hva jeg sa det. Nei. Ja, nei, nei, jeg sitter og venter litt på deg, ja. Helvete! Jeg trodde jeg bare, nå fant jeg bare sånn... Ja, men du var rask, det var bare at jeg var raskere, men vi var raske begge to. Men du var på samme som meg på individual sport, og så kikket du til boksing, så var faen ikke boksing der.